Overordningene er positive til at folk skal gjøre noe og få til noe. Men jeg er litt fremsynt i forhold til musikken. Friskt. Du er nødt til å være litt visionær og litt fremsynt. Fremsynt, det synes jeg absolutt man er overordnet. Så positiv. Man er fresk. Og fremsynt. Overordnet, positiv, fresk og fremsynt! I norrøn tid var dette området kjent som Efri Halfa, den øvre halvpart. I dag kjenner vi den nordtrønderske kommunen ved navnet Overhalla, hjemplass for 3500 mennesker. En av landets beste lakseelver, Namsen, har vært en viktig livsnerve i Overhalla gjennom alle tider. % av det det er egentlig overholdning av. Jeg har spilt veldig mange instrument. Det var, sånn sett var det et stort tilbud. Jeg husker også et skolekor. Det fenget litt, så det var jo et start på en måte. Din lagnatt, en segnatt. Du døms til bål og til brann. Astrid Mikkelsdatter Lestem var den siste som ble brent på bål i Nord-Trøndelag, beskyldt for hekseri. Lokalhistorie er en viktig del av et kulturliv som er preget av engasjement og entusiasme. Dette gjenspeiler seg når 60 amatørskuespillere gjenskaper den dramatiske hendelsen på tettstedet Øysletta. Vi vil være med. Vi vil synes. Jeg tror rett og slett at vi tørs å vise deg at vi er her og at vi kan. Ja. Her er solbolle, huset for store og små. Revyer, konserter, kunstutstillinger, kor, korps og markedsdager. Kulturlivet er variert, og en populær kulturskole lover godt for rekrutteringen. Det er jo egentlig gjennom idretten at jeg kjenner overholdet best. Det var en veldig aktiv oppvekst på Skage. Det var sånn grenja fotball. Jeg spilte jo alle på min alder fotball, og alle jentene, ikke minst. Hver eneste dag så var jeg idrett, og vi har et veldig godt idrettsmiljø overholdet. Der er overholdet knallgod. I overholdet er det rike muligheter for å oppleve fart og spenning. Er du glad i friluftsliv, er overholdet et paradis. Hvor du enn snur deg, finner du gode jaktterreng, både for storvilt og småvilt, og fjellvann med smellfeit røye og ørret. Og friluftslivet engasjerer begge kjønn. Nei, det er noe at kvinnfolkene skal få oppleve akkurat artig det har skjedd, og at de som føler kanskje de har lyst til å prøve, kan finne ut at ja, her er noe for meg. Vinterstid kan du benytte deg av et rikt skiløypenett med flere populære utfartsmål. Overhallas sportslige stolthet er likevel friidrettsanlegget Svenningmoen. Anlegget har huset flere store mesterskap, blant annet hoved-NM i friidrett. Svenningmoen er også arena for sommeridrettsleiren, et tilbud for barn og ungdom i hele Namdalen. Mange gode støttespillere i næringslivet i Overhalla. Der fikk jeg min første arbeidserfaring på en måte som var sånn utplassert. I et Namsos sesonert, så har du folk kan bo i Overhalla, arbeide på sykehuset og arbeide på andre typer arbeidsplasser i Namsos. Det er ganske komfortabel med å drive butikken vår fra Skage og fra Overhalla. Overhalla har et rikt og variert arbeidsliv. Bare på Skogmo Industripark jobber det flere hundre personer i 30 bedrifter med en samlet årlig omsetning på 1 milliard kroner. Mens noen bedrifter foredler produkter fra primærnæringa, utvikler andre fiskevaksine for et verdensomspennende marked. Her finner du også bygg- og anleggsbedrifter med overhalla sementvare som en av de mest fremgangsrike selskapene de siste årene. Vi har stort sett god tilgang til arbeidsfolk. Både fra Høylandet, Grong, Overhalla og Namsos. Og ellers så helvete midt i Norge, så vi har god tilgang til markedet både i Nord-Norge og Sør-Norge. Ordfører,
Administrasjon og de fleste offentlige servicetilbud ligger i kommunesenteret på Ranheimsletta. Her finner du også bank, hotell og dagligvarebutikker. Hver fjerde overhaling arbeider i nabokommunen Namsos. Bare et kvarter med køfri biltur unna. Jeg har plukket potet. Jeg har horva, jeg har pløyd. Jeg vokste opp på Skagegård. Jeg hadde hestedilla da jeg var liten. Og vi bodde jo sånn til at det var greit å ha dyr. Være med på lamming for eksempel, da var det bare å ferre på en gård i nabolaget. Og når du ble litt større, så fikk du litt i rand sommerjobb noen ganger da, hjelpe til litt. Hoppa høye gjorde vi jo. Overhalla er en stor landbrukskommune med store bruk i trøndersk målestokk. Namsen har i årenes løp dannet et åpent og frodig kulturlandskap. Landbruket er i dag preget av optimisme og nysatsing. Jeg satsa nå for å prøve å ha et levebrød. Så prøver jeg å få meg en fôrarbeidsplass på gården. Jeg har bestemt meg for å bygge i stand for å legge ned og putte korn i jorda. Landbruket er viktig for både næringslivet og bosettinga i kommunen. Landbrukets betydning preger også flere tradisjonelle arrangementer. Det å vokse opp i Overhalla, det synes jeg var en blanding av at det var veldig trygt, samtidig som at det var mer enn nok å finne på. Det var så mye å være med på, det er så mye tilbud for unger, så jeg for rett fra korps til fotballtrening. Med den muligheten til å komme seg ut i marka, gå på ski. Det er nærhet til fjord, nærhet til fjell, nærhet til skog, nærhet til alt. Det er mange gode grunner til å bo i Overhalla. Enten man er enslig, en familie, gammel eller ung. Overhalla har de siste årene hatt en økning i befolkningen. Stadig flere ser verdien av trygge og oversiktlige grendesamfunn. Med et godt skoletilbud, gode barnehager og moderne omsorgsboliger. Blant mange kjente navn som har trådt sine barnsben i Overhalla, er maleren Johs Rian den største. I 1927 solgte han heimgården og dro til Oslo og viet livet til kunsten. Johs Rian var opptatt av fargene, og det var det han jobbet med, og det han utviklet et eget formspråk på, som han ble veldig kjent for, og som gjør at han er representert i de store galleriene. I Overhalla har det bodd folk i uminnelige tider. Gården Bertnem var høvdingesete og et handelssentrum i jernalderen, og i hele kommunen er det gjort en rekke funn fra vikingetida. Ranheim kirke fra 1187 ligger i dagens kommunesenter på Ranheimsletta. I 1899 brant det i kirka, og kirka er senere ført tilbake til sin opprinnelige prakt. Bor du i Overhalla, bor du midt i Norge. I Overhalla er du kun en kort flytur unna Trondheim og Oslo, via flyplassen i Namsos. Overhallingene bor også minutter unna en rekke fritidstilbud. Grong skisenter, svømme- og miljøsenteret Oasen, Namsskogan familiepark, Norsk revyfestival på Høylandet, en rekke friluftsanlegg og et yrende båtliv i Namsenfjorden, kaffebarer, kjøpesentra og den nasjonale satsingen på Rock City i Namsos. Jeg har satt fast ångel i tommen, sånn ordentlig. Jeg badet mer i Namsen enn jeg fisket. Tålmodet mitt er for dårlig til å sette og fisk, men jeg har skjønt at det er en viktig del av Overhalla Namsen. En av landets beste lakseelver snor seg gjennom hele Overhalla kommune. Namsen og sideelva Bjøra tiltrekker seg laksefiskere fra hele verden. Laksfiske det er stort, og Namsen er kjent for stor laks. Og det er en opplevelse for dem som er interessert i sportsfiske å få komme hit og prøve å fiske her. Det her er spenning, og det er et kick å få være med på å ta stor laks i Namsen. Det var engelske sportsfiskere som lærte namdalingene å nyte Namsens gleder da de oppdaget elva på 1800-tallet. Det var også de verdensvante engelske lakselordene som ga Namsen tilnavnet Queen of the Rivers. Namsen var grunnlaget for bosettinga både i Overhalla og i Namsos. Elva har gjennom alle tider vært selve livsnerven i Overhalla. Og den dag i dag
er en rekke aktiviteter og tilbud sterkt knyttet til stoltheten Namsen og den verdensberømte laksen.